Hallo alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. I dag er det fredag, men dette opptaket ble filmet på en onsdag. Og i dag så skal vi til Truls igjen, fordi det er Truls-torsdag og 99% Truls. Og det regner ute i Oslo i dag, så jeg tenker egentlig å hoppe litt over at jeg er ute og sånne ting, ettersom det regner. Og jeg vurderer å ta buss, eller så vurderer jeg å stå på min Ninebot. Jeg er litt usikker. Forhåpentligvis så håper jeg på at regnet stopper fram til den 18. Fordi da skal vi til Tusenfryd. Hvis ikke så må jeg jo ha med paraply, fordi kamerautstyret mitt den tåler ikke regn. Eller den er ikke så veldig glad i regn, fordi det er så åpen. Så håper dere liker denne her lille snutten her. Dette blir en del 2 av Trulsetorsdag. Og dette blir forhåpentligvis en fast dag som den blir lagt ut. Altså fredag, som er i dag. Så får dere se hvordan det er å jobbe med Truls når vi filmer Trulsetorsdag og 99% Truls på Nordic Screen. Da har vi kommet på Nordic Screen, og jeg skal kjøpe min daglige dose, altså brus. Så det er veldig, veldig viktig. Så skal vi se om kortet funker som det skal. Truls har jo ikke kommet, så vi må jo vente på han. Og det er jo regn, men han er sannsynligvis på vei. Nå står gutta og planlegger etter annet. Å ja. Subscribe. Ja, gjør det på han. Ingen vet han er. Neida. Gjør det på han? Nei, gjør det på han. Du hadde veldig blank linse, det må jeg ærlig si, kan jeg ta på det? Skal du på Tusenfryd? Jeg skal på Tusenfryd, vet du. Det blir veldig kos. Du filmer en vlogg, gjør du ikke det? Dette er Trulsetorsdagen sin del 2, da. Da driver jeg og rigger opp til Trulsetorsdag, eller 99%, som er det første som skal filmes. Kameraet mitt er jo klar, så vi skal ta og sette på batteri og den delen her for å sette på stativet. Yes. Hva har skjedd med deg da? Nei, nå har jeg filmet en video sammen med Valde. Ja. Du ser hvordan det gikk. Så gå og sjekk ut Tobias Fodnes kanalen nå. Ja. For morsomme pikkvideoer. Link her nede. Ja, link her nede. Yes, Valde. Hva vi har her da? Her har vi tabasco. Tabasco, ja. Og vi har en chili hver, og så skal vi... Åh, det er godt. Dette er godt. Mmm. Det var veldig godt, men det var sterkt da. Det lukter sterkt. Det lukter skikkelig. Nå går han. Ok, dette er betryggende for oss, kjenner jeg. Ja, da driver vi og livestreamer litt til Facebook, mens vi venter på at Trulsetorsdag og 99% skal filmes. Skal begynne, ja. Vi må jo alltid få med det kunstverket ditt. Jeg har vist den før, men vi må vise den en gang til. Hele Anacondaen? Har du fått med? Det er håret i hvert fall. Da skal vi begynne å filme 99% Truls, sånn er to episoder, så skal vi ta Trulsetorsdag. Den er veldig viktig. Nå skal Truls ta en lydsjekk. Ja, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Nede gøyden. Enda mer med gøy. La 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 la. Ja, du skal inn til Lloyd, ja. Og det vil rygge ned studio til Trulsetorsdag, og egentlig så var det min jobb da, men Truls begynner å gjøre det, så da får vi prøve å henge litt på vi også da. Jeg vil bare ha startup-pass med det. Ja, så vil vi se. Du vil ha med den, så da går vi til Truls med en ledning der. Her har vi litt XLR-kabel, jeg tror den er Truls sin. Så, ja, den er ganske lang den XLR-kabelen der, så... Vi skal prøve for å samle den regelmessig, sånn at vi kan drasse den med inn på kontoret til Truls, eller studio til Truls, sånn det da heter. Vi har jo kjørt livestream på Facebook, vi har kjørt livestream via Twitch til Truls, mens vi filmet Trulstorsdag og 99% Truls. Nå blir det veldig mørkt. Beklager for det. Sånn blir det lyst.
Og det gikk jo veldig, veldig bra det. Og nå skal da vi rigge ned studio, og så skal vi ta og få litt bort litt ting som er ved en PC, tenker jeg. Og så blir det ut i det stygge været, for det regner jo ute, så det er veldig kjedelig. Så hvis du har likt denne lille videoen her, ta og like denne videoen her, og kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert på meg, så gjør du det, fordi da setter jeg pris på det, og så ses vi i neste video. Hei det!